Så, da skal jeg snakke litt om å få tatt i bruk flinke ungdommer til å undervise de mindre kidsa. Tenk på det. Det er veldig lett for de små å lære seg datagreier. Samtidig er det veldig vanskelig for lærerne, fordi de fleste av dem kan det ikke. Og vi er ikke mange nok heller til å ta oss av alle kidsa vi lærer kidsa koding. Men det finnes flinke ungdommer der ute. Jeg er sikker på at dere har vært blant dem før, som klarer skolen lett. Men at de har masse tid til overs. Så la oss se om vi kan bruke dem som instruktører. Det skjer jo i stor stil på universitetene, der de seniorstudentene underviser de ferske studentene, og det bør vi bare videreføre nedover i skolen. Og jeg skal vise at vi kan faktisk på grunnskolenivå bruke de eldre til å undervise koding for de yngre. Det går helt fint. Så ideen her er at vi tar de barna som går på SFO, som heter aktivitetsskolen i Oslo, og vi lar dem få en introduksjon til programmering ved hjelp av Scratch, typisk, som er det letteste. Og så pensum er, skriv ditt første program, lær at du kan gjøre mer av det hjemme. Og så bruker vi elever fra ungdomsskolen som instruktør til å kjøre hele opplegget for de små, og de igjen får veiledning av en voksen som da ikke behøver å være der i skoletiden nødvendigvis, og så sørger vi for at ungdommene får litt grann lønn, eller på en eller annen måte at det er noe i det for dem. Så da får de små avmystifisert det der med programmering, og noen av dem vil bli motivert til å være med, og så får de disse flinke ungdommene som rollemodeller, som er også et viktig mål. Og de ungdommene de velger ut, de opplever å bli verdsatt og være forbilder for de små. Og så kan jo også de ha veilederen som en rollemodell for seg, for kanskje å vise dem en vei inn i informatikk og realfag. Dette er bildet fra jeg kjørte dette som pilotkurs på Årvoll i 2010. Og det fungerte helt greit. Ja, den gangen så var det litt nok så nytt at da betalte jeg lønna til instruktørene selv, da. Som uten hobbybudsjettet, liksom. Men skolen har aldri hatt noe problem siden med å betale for det. Så opplegget er at vi kjører et veldig kort kurs, en time i uka, over fem uker, der ungdommene er alene i klassen. Så det er ikke at en voksen kommer inn og velsigner de ungdommene som så går rundt og forklarer Scratch. Det er de små kommer inn, og det eneste læreren som er der, er noen ungdomsskoleelever. Så blir veilederen og ungdommene enige om hva slags opplegg man kjører, men det er veldig lett å bare kjøre oppgavene fra kodeproblemet. Og så gjerne kjøre et annet innslag i timen, hvis man vil rive dem løs fra Scratch, da. For eksempel å vise dem et eller annet kult, noe som instruktørene har laget, eller noe i noen andre programmer de kunne ha glede av. Og så må de lære hvordan de kan installere Scratch hjemme, og så får de et informasjonsarbeid. Så det er opplegget. Her ser jeg en bilde fra 2010, så var jeg ute i utlandet et år, men så kjørte vi igjen i 2013, både for våren og nå på 2014 har vi kjørt. Det funker fint. Ungene sitter stort sett med Scratch, og så er det noen som løper litt frem og tilbake og sånn, men det er ikke annet å vente med fjerdeklassen. Så da, for oss, hva er det vi skal gjøre for å få i gang dette her? For det er et spørsmål. Det er jo et stort skritt å ta det der. Altså, vi er jo enige om at dette er en viktig ting. Men så, og vi kanskje har egne barn, og skulle gjerne sett at de driver med noe annet enn å spille og alt det der, ikke sant? Men så er det det å komme over grensen til å gjøre noen ting selv. Jeg husker tydelig det vi følte til. Det er en overvinnelse, det. For å finne på det, for jeg som sagt fette inne det her. Da er det altså en veldig lavterske mulighet her er å foreslå et sånt opplegg på en lokale skole. Kanskje har man ikke så mye tid, ikke sant? Men ta et initiativ overfor SFO på den lokale skolen. Og også bruk elektriske kontakter på ungdomsskolen for å få dem til å velge ut de ungdommene som de mener kunne egne seg. Og så er det mye praktisk koordinering som man kan gjøre på en telefon eller e-post med tid og sted og utstyr og varighet på. Og så ha noen møter med instruktørdommene
der man forteller hva som skal gjøres, og følge opp underveis. Men mye av dette her, det trenger man ikke å være til stede. Så det som jeg har pleier å gjøre da, er at jeg den første gangen, så møter jeg opp før timen, og møter ungdommen der, ser jo alt er i gang, og maskinene starter opp fra. Og så når det en fem minutter, så går jeg. Da de på egen hånd. Så skolen må da skaffe disse instruktørene, og lokaler og utstyr, og sørge for påmelding. Dette går jo tidligmessig på en god transaktivitet også. Og betale lønn til instruktørene hvis ikke man gjør det sånn at de har det som valg for eksempel å lære programmering, og lære programmering. Det har også vært gjort da, som vi så tidligere. Og så er det skolen som beholder ansvar for orden og sikkerhet. Så det har fungert helt utmerket på årgang. Men nå betrakter vi det som en fast ordning. Vi tar for gitt at vi skal kjøre igjen liksom neste år. Og alle jeg snakker med er fornøyde, ikke sant? Ungene snakker om dette her hjemme. I hvert fall noen av dem, ikke sant? Og det skal vi være fornøyde. Det bør ikke være alle. Og en hel ting som tenker på er at det er nyttig å ha med ungdommer. Det i hvert fall en av instruktørene kan vikt og programmering fra før. Det litt vanskeligere hvis de helt blanke. Så, men det klart, det går det også. Det gjør det, altså. Jeg hadde, var heldig og fikk med en som hadde 35 000 visninger av scratch-programmet sitt på nettet og sånn, en 8. klassing. Men så hadde jeg også noen 10. klassinger, og de var veldig uvante med tanken om å stå på andre siden av kafeteret i sånn. De hadde måttet forberede det her, de hadde vært helt nye tanker for det. Men det gikk bra. Fordi det gjør seg mye sett. Og de lærte jo helt åpenbart en del, da. Så dette har vært kjørt i forskjellige varianter rundt. Jeg er ikke helt sikker på at det skjedde på eldre, men jeg vet at vi bruker eldre elever. Det er ikke helt sikker på at det er flere ungdom i skolen som har undervist en skole. Ja, ja. Det er ikke bare det er overgående. Ja, og så er det billig, sant? Hvis du selv betaler en lønn etter statens satser, vet du, en veldig god timelønn på en 9. klassing, ikke sant? Men for hele Oslo, så er det 900 000 kroner i lønnsutbetaling for å ta et årskull med 4. klassing. Så det er veldig billig. SFO og hjemme på Årgås ser på det som en billig tiltak. Og så kan vi prøve å samle disse ungdommene. Nå har vi en ungdomsgruppe som er i skal begynne så her og lære kids akkoding, og prøve å skape litt tilbud for dem. For det er en veldig interessant gruppe, de ungdommene som skolen plukker ut som egnet til å gjøre denne jobben. Så for å oppsummere her, så dette er også flytskjema for dette programmet, så har vi elevene her, ikke sant, i 3. og 4. klasse. Jeg vil nok anbefale 4. klasse. De er litt små i 3. Vi får instruksjon i scratch fra instruktørene på ungdomsskolen, som også er rollemodeller. Og de i sin tur får veiledning av en voksen, som også er rollemodell for dem, og som står ansvarlig for den faglige kvaliteten. Skolen betaler lønn til disse her, og rekrutterer dem. Så det kan jo være, det er jo SFO pluss ungdomsskole egentlig her da, som får denne jobben her, skaffer lokaler og organiserer påmelding. Og vi lærer kids av koding, vi kan prøve å skaffe sånne. Ja. Og så prøver vi også å samle, ikke bare instruktørene kanskje, men ungdommer som er interessert i koding og som lærer seg en del, for å inspirere dem, og etter hvert for at de skal kunne møtes. Og så håper vi at skoleetaten skal lyse sin velsignelse over dette her. Det finnes et ferdig opplegg for dette her. Du kan linke til fra at du finner det her på nettet, eller spør meg. Jeg har laget et skrift med sånne huskelister for samt veileder og linker til undervisningsmateriell, utkast til informasjonskrig og sånne ting, så man bare kan kjøre i vei. Ja? Ja, alle slagene blir lagt ut og lager en artikkel, og så legger jeg alt opp i dag. Ja. Da må folk se litt til meg først. Men liksom, er det både konsentrert ut av det med fadelingen? Det skal vi gjøre på. Så skal vi oppsummere her, sant? Det er jo et veldig enkelt push-inhold, elementær programmering, skriv i første program, og lær at du kan gjøre mer hjemme. Det er et spørsmål her, kan vi finne nok instruktører, men jeg tror svaret på det er ja, siden det gjør seg selv i så stor grad. Og
også på den måten kan vi nå mange barn med veldig liten innsats av voksne. Og vi skaper et tilbud til de faglig flinke ungdommene. Og jeg må innrømme, jeg har hjertet mitt hos dem i veldig stor grad altså. Fordi jeg jobber sammen med flinke folk, og jeg ser at det skaper så mye, og jeg ser at det masse talent ute der. Og da skal du ikke være avhengig av å ha en akademikerkappa for å tippe at universitetet. Vi har en mulighet her til å starte det sånn. Gjennom billig!